kommer eftermiddag fika. Toppen. Ditt vær kan ha noen øyne på seg. Han ikke skal se noe. Men han var rett smart å klippe ut her, så han ser det nå. Mitt hjerte til slår jeg til mitt gode gjør. Skrutt inn til mine fiske da. Jeg elsker den dag da også. Hva?